Men jeg litt småsvimmel, og det fordi jeg sulten. Ja, du vet hvilken dag det i dag. Jeg vet hvilken dag det i dag. Det den berømte som jeg gleder meg til hele uken. Jeg gleder meg til alle dagene, men hetero torsdag litt spesielt. Hver torsdag så har Harlem og jeg det vi kaller hetero torsdag. Hva skal du ha? Double cheeseburger med ekstra, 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 ekstra crispy bacon. Hva gjør hetero gutter? Jo, de drikker øl, de promper, de raper, og selvfølgelig så spiser de hamburger. Skal du snakke med Andrea? Hei, Andrea. Det Jan Thomas og Harlem. Hei! Er det to år med Italien og double cheese med crispy bacon, eller? Ja, det herregud. Så flaut. Ha det, ha det. Ha det. Så flaut. Herregud. Heterotorsja jo en hyllest til de heterofile. Den kjører jeg. En typisk heterofil mann jo en mann med ølmage. Ler kjempehøyt. Klør seg på pungen og lukter på det etterpå. Litt brautete. Rapehøyt. Det hetero torsdag. For oss det kjempeeksotisk. For homofile gjør ingen av de tingene du ramser opp der. Nei. Nå må vi kjøre fort hjem. Det helt utrolig. Jeg trodde vi skulle liksom ha det med som blir Norges fitteste par og bare leve eggvite hver dag og alt sånt. Men faen altså. Det hetero greiene. Du blir ikke kvitt det. Koselig. Ja. Bra parkering, Harlem. Takk. Å, så koselig at du har flyttet plantene inn. Er det fordi det regnet? Ja, jeg måtte det så ikke de drukner igjen. Ja. Sånn. Hva vil du drikke igjen? Jo, jeg tar gjerne en Pepsi Max, tusen takk. Det rimelig hetero det også. Det i hvert fall ikke veldig homo. Deilig. Oh, oh, oh. My 600-pound life. Jeg sa til Simon at halvparten av feriepengene mine skulle gå til han. Herregud, det mye penger. Jeg skjønner ikke hvordan du klarer å spise så fort. Det er hetero. Tenk deg så koselig at vi har innført tradisjoner. Ja. Skål for hetero torsdag. Vil du ha på eddik? Nei. Har du drukket i dag? På søndag skal vi til Tom. Ja. Og få nåler i huet. Og masse hår. Så deilig. Og jeg kan jo tydelig se at jeg har fått masse tjukkere og blankere hår. Du har veldig fint hår. Jeg ganske imponert over hvor hetero Harlem er i dag. Han trykker seg to hamburgere raskere enn jeg klarer å spise én. Men bare skjønner ikke hvor du putter den. Og mer hetero enn det, det går det ikke an å bli. Det lukter veldig godt. Tusen takk for maten. Tusen takk for maten. Awesome food for awesome people. Veldig.